Dette er en fantastisk spennende bok om to brødre som har flyttet til en fosterfamilie i en liten by. I denne lille byen er det både kjipe unge, men der er også overnaturlige vesener som våkner til liv. Disse to brødrene må vokte over byen og passe på alle som bor der. Som sagt, kjempespennende.